Here comes the sun. Didi. Ja. Jeg har vært ute på en liten gåtur i dag, og det var sinnssykt deilig. Vi var nede ved et vann på Fornebu, og alt jeg ville var bare rive med alle klærne og hoppe i vannet. Det var kjempehyggelig, og det er så rart når man møter et par venner at man ikke kan klemme dem, man kan føles unaturlig. Men det er det beste for våres environment right now. Jeg har jo holdt meg inne i en hel måned, så det var veldig deilig å bare se noen andre fjes. Men TikTok har jo blåst opp noe forferdelig mye nå de siste ukene. Det har jo vært en av verdens mest brukte apper. Alle hiver seg på TikTok. Du har mennesker du aldri skulle trodd. De havner på TikTok nå. Insta Heidi, what are you doing? Og jeg er jo en av de som sitter og blar og blar og blar og blar på det her i hundre og helvete, og jeg får aldri nok. Og spesielt da når jeg skal sove, ligger jeg oppe i 3 timer, og så er klokka 6 på morgenen, og så bare har det gått 8 timer, og så skjønner jeg ingenting. Jeg bruker jo ikke å legge mye energi i disse TikTokene. Jeg hadde duett med en person som varte i 4 sekunder, og den har sånn 650.000 visninger. Altså, det er jo helt sjukt. Men som dere vet, jeg elsker jo å dra med dere inn i videoene mine. Alt fra at jeg reagerer på deres sykeste hemmeligheter til det her, og nå har jeg litt lyst til å bli bedre kjent med dere. Og en nydelig måte for at dette skal skje er at jeg kan reagere på TikTokene deres, for da kan jeg se dere og se hva dere gjør og hva dere liker å gjøre. Så come on! Kanskje vi finner Norges nye komiker på TikTok? I don't know. Det er jo mange talenter på TikTok, men har du få følgere, så er det ikke alltid like enkelt å nå ut og vise disse talentene. Så, jeg kan jo prøve å se om jeg finner noen skjulte perler. Og så, ja, dette blir spennende. Vi får se hva som skjer. Så det jeg har gjort er at jeg publiserte det bildet her. Skriv inn deres TikTok-brukernavn, så reagerer jeg på videoene deres i en video. Og som dere ser her, så er det jo enormt mange som har sendt inn sine TikTok-brukernavn. Dette er jo kjempepopulært, så det her blir bra. Synne Cyrus, da prøver vi oss på Synne. Ok, får vi se Synne. Hallo Synne, du er jo så flink til å danse da, hva faen? Er det noen som har sett Tiger King? Fordi jeg har så blandet følelser om jeg liker det eller ikke. Det er så insane, weird program. Du hadde sykt fint hår, wow. Shut the fuck up. Det der husker jeg så godt når jeg bodde hjemme og skulle hente meg mat på natta, så var det sånn, trappa bare. Hvor har du kjøpt den hoodien? Den var sykt kul. Jeg har så lyst til å lære meg de der. Hallo, du var jo dritsøt da. Jeg gjorde også den trenden her, den må dere gjøre. Google search your first name plus glamour shot and see what it comes up with. Then duet this. The first picture that comes up is what you're gonna look like coming out of quarantine. I can still recall our last summer. Waving after a big poop. Jeg liker deg. Mental breakdown check! What? Nei, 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 nei. Ok, jeg skal ikke si noe at du turte å ta gjennom nesa, fordi jeg selv har gjort det gjennom leppa, men... Au! Dere er jo mine følgere da, kan jeg jo antyde. Ja, nå slutter jo TikTok plutselig å funke nå da. Jeg får bare ligge her og vente da. Se som jeg har... Oh, yes! Hey, so you back, you know? I'm a savage. Det så veldig kaldt ut, jenter. Elsker de videoene her. Kul jente! Altså,
Altså, dere er så flinke til å danse, og jeg blir sånn, jeg får det ikke til. Altså, jeg har klart en TikTok-dans, og den brukte jeg sikkert 50 forsøk på å prøve å få til. My name, my age, my favorite color, my height, my sign, do I have a lover? What's my nationality? Here's some things that inspire me. Å nei, du er sånn Pepsi-jente. I don't really get why people get legitimately upset on TikTok. It's like, sometimes you just gotta chuck it in the fuck it bucket and move on. So the thing is, I know that I'm being played. Like, I know it. But I'm not gonna do anything about it because listen to this. I'm a dumb bitch. Det er så jævlig sånn med meg, og det er sånn, jeg blir interessert i fyrer som ikke svarer meg. Men de som er på, de vil jeg ikke ha. Oi! Ok, nå fikk jeg frysninger. Det var så kult! Hallo, dere må slutte å sette sånne der emojis over fjeset. Jeg har sett det er mange norske barn som gjør det. Setter emojis over fjeset og gjemmer seg vekk. Jeg blir så trist, for dere må ikke tenke at dere ikke er pene. Jeg hater barn som mobber andre, og som får folk til å ikke like seg selv. Det har vært sånn der, når jeg har vært på MeToo og tatt bilder, så har det blitt lagt ut, og så har de krysset over fjeset sitt. Og slutt å gjøre det! Ingen ser ut som deg, du er unik, og det må du like. Skal jeg gå inn på liven hennes? Og så skal jeg skrive, si hei til YouTube-video. Håper hun ser den, eller så blir det jo teit. Hallo, jeg har skrevet en kommentar. Ser du den? Se kommentaren min da. Vent litt. Å nei, jeg glemte det, ok. Nei. Hei. Hei. Jeg vet at det ikke er deg, men fortsatt. Nei. Ja. Hallo, Helene altså. Ja, ja. Jeg kan ikke slå hjul, jeg kan ikke lage mat, jeg kan ikke se på hendene, jeg takler ikke hat. Jeg har tynt hår, dobbelt og langsør, og jeg er ikke noe guttemagnet. Hadde jeg ikke hatt bein og armer, ville jeg bare vært en stor potet. Jeg smatter i søvn og biter på negler, og kan ikke kjøre deg kjære. Kan ikke slå hjul. I'm getting a tattoo today, and it's gonna hurt very bad. Here's me in the car. 03? Er ikke du alt for ung til å ta tatuering? Here's me getting it designed, and here's me screaming. Jeg er sånn, jeg hater når folk ikke bare kan si sånn, åh, takk. Men jeg er sånn selv, jeg hater komplimenter, det er det verste jeg vet. Fordi jeg vet hvordan man skal reagere, skal man bli glad, eller skal man liksom sånn, ja takk, og hvis du blir glad, så blir du sånn høy på deg selv. I feel the sound. Jeg ser at det er veldig mange av dere som skriver navn til veninner, fordi dere heter ikke det samme på Instagram som det dere skriver her, og da kommer jeg ikke til å gjøre det heller, fordi i tilfelle personen ikke vil det, liksom. Eller om det er for å drite ut vennene deres, eller hva det er for noe. Åh, du hadde kult hår. Så kult, så tøft at du tør å gjøre det. Det liker jeg, det steller jeg meg bak. Hallo, alle brukerne deres er jo privat. Gjør det trendere for tiden. Er jeg med i gjengen nå, eller? Det der er så sant, ass. Bildene er liksom her nede, sånn på eldre folk. Hvorfor gjør de det? Det er så teit. Oh my god. Jesus. Do you like it? Sometimes you can choose to not be a dick. Yes. Og det der er så pinlig når du er på besøk hos egentlig hvem som helst, og så får du noe du ikke liker, og så kan du ikke bare si sånn, nei, jeg liker ikke, og så må du liksom prøve å svelge det. My loneliness is killing me, and I must confess that I still believe, still believe. Altså, det filtret er så morsomt. Let's go, Andre! Andre? Jeg orker ikke, dere er så pene. Hvorfor så ikke jeg sånn ut når jeg var kid? Hvorfor var jeg emo? Hvorfor var jeg emo? Sjarmtroll.
Nei. Hva faen? Altså, det er mange som har spurt meg om jeg skal lage en Go Supermodel-video. Er det noe dere seriøst vil at jeg skal lage? Fordi at jeg kan godt prøve, liksom, men jeg blir så sur på sånne spill, fordi folk skriver så mye teit, og jeg skjønner meg ikke på de spillene. Åja. Oh, åh, det var så akkurat! Fordi man soner ut. Det er kjempegøy! Jeg vil lage en sånn. Man er jo stygg. Nei, men vet du hva? Jeg tror jeg stopper der. Jeg har helt vondt i ryggen av å sitte sånn her. Jeg må skaffe meg en sånn ordentlig sånn setup og sånn, tror jeg. Fordi at jeg får en sånn geiterygg av å sitte sånn her. Hvis dere vil, så kan jeg godt fortsette å lage sånne her videoer. Jeg synes bare det er kjempegøy å se hvor kreative dere er, hvem dere er. Bortsett fra hun på liven. Hun dreier jo langt faen i at... Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tummel opp. Tommel opp. Gjerne kom med forslag til hva slags videoer dere vil se fra meg fremover i kommentarfeltet, så blir jeg kjempeglad. Vi snakkes dere i neste video. Hei da!